Takk, president. I dag skal vi endelig få vedta utbygging og drift av andre byggetrinn for Johan Sverdrup-feltet, et av Norges og ja, antagelig også et av Europas største industriprosjekter. Og med tanke på hva oljenæringen har betydd for landet vårt de siste 50 årene, så er hele Johan Sverdrup-feltet et nytt kapittel i historien om fortsatt vekst og velstandsøkning, og ikke minst industriutvikling. Vi skal også vedta en områdeløsning på Kårstø i Rogaland som skal tilføre kraft fra land til både Johan Sverdrup og de omkringliggende feltene Edvard Grieg, Ivar Aasen og Gina Krog. Det er en formidabel satsing, og jeg tror mange husker skepsisen som var en del av denne debatten i si tid. Noen mente at elektrifisering bare ville føre til økte utslipp utenfor Norges grenser, og på Haugalandet der frykta man at regionen rett og slett ikke hadde nok kraft til fremtidige kraftkrevende prosjekter. Det skal vi ha, ifølge Statnett, som også er i gang med å planlegge ny kraftledning til området, nettopp med tanke på det behovet som regionen har frem i januar. Johan Sverdrup ble koblet til strømforsyning fra land allerede i oktober i fjor, men kraft fra land skal dekke hele kraftbehovet til de nevnte feltene fra 2022, når fase 2 av Sverdrup-feltet er klart. Og dette, president, det betyr at vi reduserer utslipp av klimagasser med 80-90% sammenlignet med en standard utbygging med gassturbiner. Så skal vi følge opp et anmodningsvedtak som omhandler oljeomlastning i Finnmark, som en følge av behandlingen av Castberg-feltet i fjor. Og det er altså en proposisjon som tar for seg to saker, som begge er viktige for mennesker som trenger arbeid og inntekt for å ivareta seg selv og sin familie. For det er jo også det dette dreier seg om, hva folk skal leve av og hvordan vi skal ivareta velferden vår. Produksjonen ute på Johan Sverdrup er ventet å starte opp allerede i år, og med de ressursene vi forventer å ta ut i løpet av hele feltets levetid, så er det vårt viktigste industriprosjekt i Norge for de kommende 50 år. Det venter inntekter til staten og samfunnet på mer enn 900 milliarder kroner i denne perioden, og dette er altså penger som landet Norge bruker til å opprettholde skoler og sykehus og politi og kollektivtransport og veibygging. Ja, det er penger som er med på å ivareta dagens velferdsordninger for oss som er så heldige å få bo her. Og det er også penger som gjør oss i stand til å drive videre med forskning og teknologiutvikling, som er helt avgjørende for blant annet å redusere utslippene fra petroleumsindustrien og for å kunne utvikle og omstille oss til grønnere næringer. Ja, vi vet at olje skal avta, men den skal ikke stoppes i morgen. Og vi trenger både arbeidsplassene og inntektene som denne næringen gir oss i mange år ennå. Og derfor er det fremdeles viktig at nye felt blir oppdaget og at nye produksjonsfelt etableres. Og i den forbindelse vil jeg også fremheve viktigheten av forutsigbarhet omkring leterefusjonsordningen, som siden den ble innført i 2005 har ført til økt leteaktivitet, og det er antagelig også denne ordningen som har gjort at Johan Sverdrup ble oppdaget. Og president, jeg er veldig glad for at ESA nylig har bekreftet at leterefusjonsordningen ikke er selektive. Det er en ordning som er tilgjengelig for alle selskaper på lik linje, og den innebærer ikke statsstøtte. La meg også kommentere komiteens tilrådning, punkt 4, som ber om en uavhengig evaluering av konkurransesituasjonen på norsk sokkel. Dette punktet støttes ikke av regjeringspartiene i denne sammenheng, men vi viser til utredningen av konkurransesituasjonen på norsk sokkel og fremtidsutsiktene for norsk leverandørindustri som ble omtalt i årets statsbudsjett. Når det gjelder oljeomlastning i Finnmark og Stortinget sitt anmodningsvedtak og mulighet for høyneskalerte terminal på Veidnes, så vil jeg si at vi har stor forståelse for det løftet som folk i Finnmark følte de ble gitt, og vi avventer et beslutningsgrunnlag som skal komme her. President, vi må ikke glemme hva oljenæringen har betydd for det norske folk, hva slags fantastiske velstandsreise vår generasjon har fått være med på. Det har bidratt til utslipp som vi ikke kunne forutse den gangen. Men i det videre skal også denne næringen være en del av løsningen for å redusere utslippene. Ikke bare i Norge, men det gjør oss også i stand til å bidra til reduserte utslipp i resten av verden.